Hei og velkommen. Dette er mitt gamle Philips PM3244 oscilloskop. Det er en båndbredde på 50 MHz med 4 utganger. Det er fra slutten av 70-tallet. Det har fungert veldig bra, så jeg kjøpte det brukt. Jeg tror jeg ga 1000 kroner for den på Finn. Men her om dagen, når jeg skulle trigge et signal, så kom den magiske røyken. Og hele skopet og skjermen ble svart. Så da tenkte jeg skulle ta med dere og prøve å finne ut hva som er galt med det. Jeg begynner med strømforsyningen, for det er den jeg mistenker. Ettersom man kuttet rett ut. Så har du 2 skruer på deksel bak her. Jeg fikk omsider ut strømforsyningen. Jeg måtte klemme med en skrutrekker ned på de buffer her, for de butta i ramma på meteret. Men det var som jeg mistenkte, at det var her røyken kom ifra. Og typisk nok så er det en Rifa-kondensator. Men til en stor skuffelse så ser jeg det har gjort reparasjoner her fra før. Det har tydelig vært en større skade her. Jeg er vel ikke helt fornøyd med hvordan den har utført denne reparasjonen.
Så jeg kommer til å ta opp igjen det. Kommer kun til å ta ut de komponentene som jeg mistenker nå først. Og skifte ut de. Så gjør jeg en litt bedre jobb på den. Det er vel en transistor. Den her. Så da får vi håpe at dette her er til å redde. Og at den her ikke er gåen. Så da får den starte der. Feil typ, vet du. Typisk. Se hvor mange sekunder du bruker da. Bruker en RSA RDS 80 loddebolt av 80 watt. Ganske hurtig oppvarming på den. Vi begynner med rifan og ta ut den. Har dessverre ikke noe avladdingsbolt, så jeg får gjøre det på denne måten. Se om den er løs nå. Så her har han sprengt seg ut, sånn at jeg må dytte kondensatoren ved siden av. Det er noen krefter her. Dritten går ifra nå. Løsner jo i fingrene på meg. Det blir bra. Heldere er det. Der. Kom igjen nå. Kan sitte helt fast, jo. Fy faen. Se på det her. Så er jeg jo kjent for å gå rifene. Jeg har brukt i mange produkter.
Sånn. Det blir noe rengjøring her også. Det har jo smeltet seg fast i kortet her. Så du kan se det. Og nå merker da. Fjernet den. Det blir da C1804. Så må jeg finne C1804 her. Der er den. Sånn. Bøy den her, vet du. Håper det har gått bra med det under her. Spørs om likeretteren har fått seg en smell, men det ser bra ut. Det kan jeg ha flaks, så det kun er den som er gåen. I dritdårlig flaks, så er det den. Ja. Jeg har i hvert fall lodd ut den. Alle kondensatorer er kortsluttet. Utladet, mener jeg. Ikke kortsluttet, det er utladet. Så det er ikke igjen noe strøm på dem. Du kan fort få deg en skikkelig smell i fingeren. Hvis du ikke gjør det før du begynner å jobbe på det. Jeg tror vi prøver den kondensatoren. Det viser seg at BD252 er en Darlington PNP-transistor. Det er eneste jeg finner ut. Og at BD678 også er en Darlington PNP-transistor. Så lurer jeg på om jeg bare lar den sitte, for jeg finner ikke noe BD252, hverken datablad eller en ny en. Så kanskje bare pynte opp bitte litt på loddinga her, og så lar vi den sitte så lenge. Så prøver vi kun å skifte rifan. Så setter vi på spenning og ser hva som skjer. Det tror jeg er lurt i første omgang. Jeg hadde rart nok en erstatter for rifan. Det var rart. Eneste forskjellen er at det står X2 i stedet for X. 207 nano i stedet for 0,22 mikro. Det er jo samme. Denne er 275 volt. Denne er 250. PME 271. Det står på begge. Jeg vet ikke om du kan se det. Det er samme. Bare litt nyere. Og litt mer hel. Så da kan vi få testet den der ganske fort. Da har jeg fått pynta litt på her da.
Litt renere nå. Nytt tinn frem til transistoren her. Lodd inn at komponentet her. Da er det bare å få testet den. Se om det funker igjen. Så om det smeller eller hva som skjer. Ja, men da får vi teste denne gammelen. Se om den fungerer nå. Så der, ja. Drar 29,6 watt. Lys og fin. Prøv et signal inn da. Den trigger jo rett på. Haha. Ja, men da kan jeg skifte mer til det gamle på kortet. Jeg kan måle spenningene ut først. Håper dere ser greit der. Da får vi begynne fra ene enden. Her skal det være pluss 45 volt.
44,80. Det er innenfor. Minus 12. Jeg var på feil. Minus 12. Komma 11. Det var grei. Pluss 12. 11,94. Minus 6. Pluss 6. Så skal jeg ha pluss 12. Ja. Så pluss 12. Så er det minus 6. Så er det pluss 6. Så har vi så tar vi minus 12. Minus 12, ja. Så har vi pluss 45. Minus 175. Så har vi minus 6. Så pluss 175. Ja, det er noe innenfor. Her har du 240 inn. Så. Ja, det ser noe greit ut. Så får vi håpe det fungerer en stund til. Ja, men da har vi klart å fikse Philips PM3244-en min. Så får vi håpe den fungerer noen år til.